Siste økten I 1. juni-helgen da. Siste økten din, ja. Ja, du bor jo her. Det for deg ikke det siste øktene. Jeg kommer ikke over denne fisken din. Den er faen fett. Ja, det noe av det kuleste. Skal noe til å toppe gudinnen da. Ja, det Naustagudin. Ja. Høyte. Ja. Han traileren der da. Ja da. Det 30. mai. Sola skiner ikke, det fint. Finnvannstand, så jeg tror det litt fisk. Ja, bror på vei. Prøver å rigge mest mulig før han kommer, for når han kommer så det jo totale kaos. 2 stykk vaderen. Må helt sikkert ha backup-vader til bror, vet du. Se hull I kneet eller et eller annet. Jeg var filmet noe greier I piggtrådhelvete I Oslo med 850 grain og Weedlander. Det var fint. Fy, nå rigges det mye. Rigges for mye nå, faktisk. Heimasnikra, stong. Det deilig. Må kanskje gjøre noe med det skjegget, ser ut som den. Slaure. Arbeidsledig, vet du. Nå blir det jo forfaller jo. Rimelig happy her nå, faktisk. Det ser ikke sånn sinnssykt bra ut, da. Men det ser ikke ut som jeg har glemt å tørke noe fra I fjor, så det bra. Nå kommer bror snart. Han sikkert rett rundt hjørnet. Jeg skulle spise, kammer. 31. mai lik hvert eneste år. Kaos I flueboksene, hull I vaderne, jeg skjelven og bror fokusert. Alt det vi bruker tid på denne dagen her handler egentlig bare om å få tiden til å gå før det smeller klokken 12. Så har han kjeft, eller ikke? Har han kjeft kaffe, ja. Skal du filme? Tenkte det. Det. Nei, vi har god tid. Hæ? Ja. Yes! Nå du faen meg 1. juni. Ja, det Eller det jo egentlig ikke det. Nesten. Sikkert. Det jo forhold nå. Lydcheck. Ja, fy for det. Kjælen. Det burde gå noen fisk nå. Så det burde jo være fisk I omløp. Så jeg på drittdeilig. Fy, så fint, så. Skal ta på det. Der, så du det? Satan. Jeg gjorde det, men det deilig, den. Ja. Sikkert på det.
Ja, 100%. Det det. Yes! 1. juni fisk. Er det? Ja, 1. juni fisk. Ja, det. Deilig, takk. Det så deilig ut. Første juni, gudene. Sikkert? Ja. Yes! Åh, det er deilig. Yes! Se bare meg nå, nei. Sover nå med et smil. Engel går bort av din tvil. Drøm så søtt om rutil. Arbeidsplasser skal du nok få. Og jeg bygger snøen hvert år. Hei, her vært et og smell. Fra morgen og til kveld. Gått av tida noe fjell. Gått av tida noe fjell. Nå skal det bli ei ny tid. Stor utvikling og med synergi. 800 tonn per år. 800 tonn per år. Svovelsyre i fjorden går. Ingen konsekvens det får. Ingen konsekvens det får. Det skal bli vår kapital. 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 Nå er vi faktisk 2. juni da. Vi har ikke vært borte i noe laks enda. Pappa har fått en laks. På ganske tung line og stor flue. Men det er jo ikke så kaldt i vannet da. Så jeg lever det håpet at vi kan få de fortsatt på noe lett utstyr. Altså en lett line som går ganske høyt. Nå kjører jeg en runde med flyt skaggetbody og synktotip og noe semistor. Forrige gang jeg fikk junifisk i den hølen her, så var det en grønn weedlander. Så nå kjører vi på den. Den kan du ta denne sveipet, og så kan jeg ta et grain-sveip, og så gå ned mens det fortsatt er flo. Og satan. Ja, preike om synk, bare sånn helt random alene. Det er jo drittdeilig. Vi fisker jo egentlig med alt som finnes av liner, men i utgangspunktet så har jo begge to lyst til å gå lette, spesielt Bjørnar kanskje. Synkeliner er ut. Men sånne forhold som det er nå. Nå er det åpning. Det er ikke sånn jævlig kaldt i elven, men det er bra med vann, og så er det åpning da. Og spesielt sånn som det her, det er relativt dypt, og så er det jævlig mye strøm. Og da har du ofte egentlig ikke noe valg hvis du har lyst til å få fisk. Jeg lever i håp om at vi kan få noe fisk til å ta ganske høyt. Her må du ta ned farten egentlig. Så hiver ut i en flyteline eller en sånn her intermediate synk 5 eller flytsynk 7 liksom. Så vil ikke det hjelpe deg en dritt egentlig, for den bare blåser til side da. Så nå fisker jeg med en ren grain-line, 750 grain. Og det er jo egentlig bare en kjetting da, for å si det rett ut. Kasteopplevelsen er jo helt krise. Tynn line som synker noe jævlig, så da går han ned, og så går det betydelig tregere da, enn det ville gjort med alt annet egentlig.
Litt sløs å drive og preike på åpningsveipet. Nå har ikke kost meg i det hele tatt. Bare drit. Mye. Hvorfor skal du ha på den? Det er jo godfluen i Nøster, da. Det er jo i utgangspunktet egentlig en helt ordinær Sunray, men jeg fant den i boksen til sannsynligvis en av de som har fått mest laks i Nøster på flue. Det er et Sverre Indrebø. Så har jeg hørt om denne greien her, med noe gult og noe ull og noe blek. Så da har den blitt vunnet, da. Det er tubeversjonen, ikke det? Eller var det tuben? Nei, det var tuben han hadde. Men jeg tror det var egentlig ulltråd, da. Sikkert garn. Sikkert noe Kono hadde liggende. Så det er setupen. Så er det litt slitt ut den her. Ja, den er jo tygget på. Så er det hår fra Janko. Det er fett. Ja. Ja. Yes. Det er så grisedeilig. Det er ganske fin den der. Dette håp. Her kom Flågo. Ja. Det er helt jævlig bra fisk. Det er for meg i julen på. Det andre gytes. Med tagg. Tagg? Hæ? Tagguden? Naustaguden. Det er fett. Satan, han er fett. 71,67. Høyre side hvit. Fy deilig. Se da. Det er fett. Det er andre gang tyting. Ja. Hva er nummeret, sa du? 71,67. Hvit 71,67. Taggen ser nesten helt ny ut. På høyre side. Hva er det dette her da? Satan er det. Laks tidlig i juni er alltid like deilig, selv om det stort sett er bror som får det. Når vi håndterte årets første fisk med en hvit tagg i siden med numrene 71,67, så visste vi lite om at dette skulle være vår mest fascinerende fangst noensinne. Så er det bakke. Fy fett. Alt det der er grisefett. Ja, det er helt rått. Denne taggen da? Nei, det er jo det som er spørsmålet da, for jeg husker ikke dette helt 100%. Jeg må hjem og sjekke i boken hjemme. Men jeg mener å huske at stamfiske i 2017, da merket vi med 71 nummerserie, som begynte på 71. Ja, det er dritfett. Og denne var 71? 67. Så hvis den står i boken, så betyr det at da har den vært brukt som stamfisk i 2017, så har den vandret ut igjen av elven etterpå. Ja, er det du som merket den da?
Ja, hvis det den... altså hvis dette stamfisk for oss, så det jeg som har merket den. Du har sett trynet ditt før. Ja. Det dette blir litt tynnere i kjakene nå da. Så hvis det står her... Ja, hvis det står i boken her, så er det jo dritfett. Nei, han ligger på pulten der. Nei, han ligger inne på fluebenet rundt deg. Her. Ja, dritdeilig. Skal vi se det? Setter den her. Setter den. Å, fy faen. 71,67. Du har fått den før? Jeg har fått den før. Det er faen meg gris. Du har fått den før? Drittfett. 84 centi. Så var det 93 nå. Når var dette da? 2017. Det der. Journalist, de tåler jo ikke det. Nei. Ganske sjukt. Ja, det der er fett. Fikk du bli indreblod da? Vet ikke, det må vi finne ut av. Røystein. Yes! Jeg trykker da. Forstand. Det. Nei. Bror har vært borte i en fisk. Ja da! Ja. Det er litt som faen. Har du blitt oppdatert på situasjonen, eller? Nei. Den fisken har jo tagg... Den som du fikk, ja. Stemmer da. Ja. 20. juni 2017. Da var det jævligt med vatten. Da fikk jeg denne fisken her. 84 centi lang og hoe. Det er fett. Fett å komme inn igjen nå da. Kommer du svømmende opp og så bare, den fluen der har jeg sett før, den tar jeg. Og så kommer du opp og så ser du det feite trynet mitt en gang til. Helvete! Fy faen. Stakkars fisk. Nei, men jeg tror du har sikkert tent da. Ja, jeg vet ikke hva jeg har, jeg. Jeg takker jo for tilliten der, men det er jo helt ellevilt. Faen fete fisk. Ja, mye jævla kult da. Drittkult. Vokst 9 centimeter da på 2 år. Ja. Hva synes du med den historien med den fisken? Anders fisk? Ja, det var helt fantastisk. Det er jo bekreftelse på det at det vi har gjort det fungerer. Og det er jo helt herlig at så flott laks finner tilbake til Naustad. Og det spesielle er jo at samme skrullingen klarte å få han til å bite på begge gangene. Det er jo sikkert sjelden uten at jeg vet statistikken på det. Det har vært gjort mye kultivering her før da. Men det vi har gjort nå de siste årene, det er at vi fanger fisk, kultiveringsfisk, og så i stedet for å drive og stryke og herje og så videre, så har vi lyst til at de skal gjøre jobben selv da. Så det vi gjør er at for å på en måte øke produksjonsarealet, så flytter vi de opp ovenfor lakseføren en del. Så når vi har hentet laksen inn om høsten, så sorterer vi ut de som stryker til eksamen, altså det vil si har oppdrettsgen i seg, og har flyttet da garantert ren fisk opp i det området. Og så har de funnet sine egne maker på naturmetoden, og har enda opp med å produsere store mengder smolt. Absolutt all fisk som står der oppe er catch and release på stang, ikke det riktig? Altså all fisk som står over lakseførene har blitt fanget på stang. Ja. Så all produksjon over lakseførene er catch and release fisk? Ja. De siste undersøkelsene viste at vi hadde like god smoltproduksjon i det området, så vi hadde de beste delene av den ordinære lakseførende strekket i Naustad. Men catch and release, det funker jo ikke. All fisken dør. Ja, det er jo artig påstander, og vi ser jo at det fungerer, og det er jo denne fangsten her et godt dømme på at... Gjør man det riktig, så funker det. Ja. Og så har jeg jo noen kritiske røster sagt at men fisken kom sikkert til å dø på veien ned fossene. Ja, de er ville faktisk. Og det er klart, det er jo litt heftig vaskemaskin den går gjennom ned, men tydeligvis overlever de. Hvordan gikk det? Den har jo vært der oppe, og så har den gått ned igjen. Det er 3 fosser. 3 fosser, Og den øverste fossen er ganske heftig. Ja, så 500 meter opp sånn. Så har vi sluppet de ute der, og så gyter de jo hele området her. Og så skal de jo ned der etterpå. Naustadgudinnen 7167 ble altså fanget av Anders 20. juni 2017,
merket og flyttet over lakseførende strekk sammen med 30 andre Naustdal-lakser. Her har hun forhåpentligvis gytt før hun har vandret ut igjen av elven en eller annen gang 2018. På vei ut av elven så må hun ned 3 voldsomme fossefall, og at en fisk kan overleve det greiene her, det er helt sjukt. Juni 2019 kom hun altså tilbake til Naustdal og valgte 2. juni å bite på Anders sin flue for andre gang. Denne gangen 300 meter fra der hun ble landet i 2017. Det er ganske sjukt. Den har bare kostet på den. Men vi har jo sett at det har funket i forhold til at det er masse smolt der oppe, liksom, sant? Altså at det funker når de gyter. Det har vi jo sett, men vi har jo ikke sett faktisk at de kommer seg ut. Jeg husker jo besten fortalte oss når vi var små at det er ikke andregangsgyter i Naustdal, for det er så grunt at man fryser igjen. Det er bare piss, vet du. Han har vært ned alle fossene da. Ja, det er jo fantastisk. Drittfett. Mye av erfaringen og kunnskapen vi sitter på om Naustdal og Naustdal-laksen stammer fra vår bestefar og far. Vår bestefar begynte å fiske i Naustdal allerede på 1970-tallet, og helt siden den gang så har det alltid vært en netlending eller 2 i Naustdal sommermånedene mai til august. Eilif Erdal er en vi har blitt godt kjent med de siste årene, og han tipset oss om noen kule greier som han mente vi burde forevige. Det innebar en gravemaskin midt ute i elven, en stor sil og tydeligvis masse laks. Jeg møtte opp hos Norse i Bergen for å se nærmere på om de hadde noe god grunn til å grave opp masse deilig elvebunn i Naustdal. Da er jeg i Bergen. Skal innom kontoret til Norse og preke litt med Espen om tiltakene i Naustdal. Mye fin kunst der. Ja, det er mye fin kunst. Ja, det er fint. Aha. Men det er ikke fra Naustdal. Det er ikke fra Naustdal? Nei, det er ikke det. Hva var bakgrunnen for å begynne med det tiltaksprosjektet som er gjort nå da? Bakgrunnen har vært det at mye til elvebunnen ser ut sånn som dette her da. Ørken, enkelt og greit. Så bakgrunnen har vært det å skape mer skjul for eldre og ungfisk. Elfiskundersøkelsen her borte. De får de får mye årsyngel. Men så for disse større, 1+ og 2+, og så videre, så er det lite skjul, sant? For de får ikke plass i sånne små hulrom som lages i 2+. Så det er så flatpakket på en måte? Ja, veldig flatpakket og mye som fingrus. Og sånn er det med. Og hvis det ikke er skjult, hva skjer da? Da blir de spist. Da blir de spist? Ja. Så enkelt er det? Ja. Av ender? Ja, skarv, hegre, okay. ender, alt mulig. Hvorfor har det blitt så finkornet? Altså, noe av det er jo selvfølgelig naturlig også, sant? For det har jo lav gradient. Elven er ikke så veldig bratt, så når det kommer finstoffer da, så legger de seg i sånne områder som er veldig stilleflytende. Og så i tillegg så har du fjernet all skog, sant? For da får du ikke lenger disse døde trærne som ellers vil falle ut i og skape variasjon da, i elven. Det som er gjort da, er at de har gravd ut masser fra elven. Graver de ut, og så soller vi det, og så legger vi tilbake alt sammen som er større enn 64 millimeter. Soller det, altså bare du bare sorterer? Sorteres rett og slett med en sollevær. Og så legges det tilbake igjen i elven. Ja. Så da, gjenbruk? Ja, det blir gjenbruk av masser da. Så da du tror på Naustdal-laksen vår? Ja, absolutt. Det er håp for han? Ja, det er håp for han. Alltid. Med ny tro på Naustdal-laksen og synkende vannstand så jeg muligheten for å lufte flytelinen min igjen. Anders gadd selvfølgelig ikke være med da det ikke var kjettingforhold, så jeg var nødt til å hyre inn kamerahjelp av min bedre halvdel. Snurrfilm. Ta nytt klipp. Er det rekk? Det er rekk. Ja. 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 Rekk.
Ja, ja. Det var gøy. Trengte ikke noe mer. Kjelva. Vetlahitchen. Signe Naustafisken. Deilig. Satan, det er så fett. Yes. Det er fett. Ja. Fy, det er fett. Og sprattfisk, og var borte i 4 stykker, og så hadde jeg på en lenge da. Alt på hitch. Så det så ut som det gikk litt fisk nå. Nei, men det har jo vært å sjekke tvangsrapport, eller? Nei. Er det noen som har fått monsterdags? Nei, jeg tror bare lagde på. Det ligger en fisk uten med bilde. Ok. Hva er det for noe? Det er pukk, eller da? Gudin. Helvete. Skal vi se her. Det er sjukt. Da er han død da. Stein. Nei, helvete. Hvor er han fanget den da? Overfoss. Det er ganske sjukt. Så etter vi satt ut igjen fisken 2. juni, så har Gudinnen sprutet opp nederste fossen i Naustdal og svømt 3 kilometer opp i elven til Hovefoss. Her er det en laksetrapp, og det er en plass til samler seg mye fisk. Her har bestemt hun seg for 3. gang å bite på et eller annet, og ble dessverre avlivet. Syk fisk. Ja, det der er en syk fisk. Det er syk. Så, men vi får jo tatt en ny prøve med noe da, så vi glemte sist. Ja, det er et godt poeng. Nå kan vi ta, det kan vi gjøre. Det er deilig. Det er fett å ha prøver fra 17 og 19. Så det kan ikke du stikke opp og ta en prøve da? Så etter å ha ringt fiskeren, så fikk jeg lov å komme opp og ta en skjellprøve av Gudinnen. Med en skjellprøve så kan vi finne ut av hvor lang fisken var når han gikk ut av elven, hvor gammel han er, og om han faktisk gytte der vi slapp han ut i 2017. Tusen hjertelig. Ja. Jeg har plaget han i en time nå. Så det her er altså Naustdalgudinnen. Den bror har fått den 2 ganger, så ble den tatt 1 gang til. Når du tar skjell, og du tar det på midtlinjen, så ser det sånn ut. Da er det ikke lesbare. Så det er ingenting som er lesbart? Jo. Men det var 4 skjell med på midtlinjen. Helvete, nå ble jeg stresset. Filmen er avlyst. Jeg tror vi skal se på dette her, for det er litt... Og det vi har lyst til å finne ut er smoltnegden, for vi vil skille den fra en oppdrettslaks, så da vil vi bruke smoltnegden til å si at dette er i hvert fall ikke noe oppdrettslaks. Jeg får sendt der ut, og da er det akkurat 20 millimeter, og det er 183. Gang fiskelengden, delt på skjell fiskelengden. Dette her... Nå er jeg sammen med utdannede folk, kjenner jeg. Jeg tror det har vært der. Hvis jeg har feil nå, så blir det kjempeflaut. Og da er han rett over 10 centi, altså. Smålt. Ja. Dette var en hovfisk da, hvis det har noe betydning. Ja, det har litt betydning, men du ser på skjellet også at det er en hovfisk her. Men vi vet at han var jo i elven i 2017, og da ble han flyttet opp over lakseførerne. Så spørsmålet er om han har vært oppe i 2018 da. Er det sannsynlig, eller? Nei, han har ikke vært oppe i 2018. Han har ikke vært oppe i 2018? Nei, for det er bare ett gytemerke på dette skjellet her da. Ok. Det der? Ja. Det der er 2017? Og der er ikke noe spørsmål, liksom, hva det der er? Nei, dette her er veldig greit. Den her er helt 100% sikker gytestor. Vi har jo visst at vi har satt han opp over lakseføren, men vi har liksom ikke visst at han har gytt. Nei. Men nå vet vi det. Nå har han jo gytt der oppe. Det er kult. Så det var 10 centimeter når han gikk ut, da var han 2 år. Vi kan regne oss tilbake da, 2019, og så var det sommer 2018, og her var 2017.
Og da er du 2016, 2015, 2014, 2013, så 2012 ble den Knekt. 7 år. gyte. Ja. Det er for meg kult. Det er en fin fisk. Og i en del bestander så har jo disse her utgjort kanskje halvparten av gytebestanden. Sånne flergangsgyter? Ja. Ikke på antallet, men på det de bidrar til neste generasjon. Og det er disse fiskene her, så er de ekspertene, gyteekspertene. De som kan det? De kan det. Kan det bedre enn oss, det kanskje? De får det bedre til enn oss. Det er de her du skaper, det er nye habitatet ditt. Hæ? Absolutt. Ja. Når jeg først var hos Norse, så ble jeg nødt til å spørre Espen om han hadde noe resultat fra denne gravingen de hadde gjort før i år. Hadde det blitt noe mer ungfisk på dette området, eller var det bare rot? Nei, altså, vi trodde jo at det kom til å se mye bedre ut, da. Men at det kom til å se så stor forskjell i fisketettetene, det har det ikke regnet med. Da. Her er for 2019 også. Men de blå og svarte, de er før tiltak? Ja. Det er før tiltak? Ja. Og det er etter? Ja. Ikke det ganske sykt? Eller var det sånn? Jo, nei, det... For du er ikke så begeistret? Det er liksom nei, bare... det jeg har sett de før, da, så jeg klarer å holde meg litt. Men, nei, men det er over all forventning, da. Ja, det er det? Det er det. Sant? For dette er jo ikke fisk som har blitt født der, sant? Nei. Det er jo ikke et resultat av gyting i området, men det er ung fisk som flytter seg fra nærliggende områder, der det ikke er skjul. Nå er det jo det at du har en strekning på noen 100 meter, der det er blitt mye bedre habitat, sant? Og da flytter det så mye fisk til de områdene. Sant? Konkluderer dere om at det dere har gjort der har vært en suksess? Ja, absolutt. Braksuksess. Ja, det har det? Ja, definitivt. Men så må du huske at disse områdene er jo sånn relativt sett på hele det totale elvearealet som gjerne rundt, så er det jo veldig små områder. Så det blir ikke en sånn økning at det kommer 1000 ekstra laks. Så jeg får ikke 300 laks neste år? Nei, kanskje du får 1 ekstra. Men jeg lever godt med det. Jeg pleier ikke å få så mye, så det holder det. Siste økten i 1. juni-helgen, da? Siste økten din, ja. Ja, du bor jo her. Det er ikke det siste økten. Nei, det er jo... Jeg kommer ikke over denne fisken din. Den er faen fett. Ja, det er noe av det kuleste. Skal noe til å toppe gudinnen. Ja, det er Naustdal-gudinnen. Ja, jeg er enig da. Men det er jo drittfett på mange måter. Det er drittfett fordi den har vandret helt ut fra toppen, ovenfor lakseførende del. Det er drittfett. Det er første gang jeg ser det, liksom. Ja. Så er det jo drittfett at det er jeg som fanget den her for 2 år siden. Det er jo... Du har sett trynet ditt før, ja. Historien om Naustdal-gudinnen bekrefter bare det vi alltid har visst. Laksen er en magisk art. Reisen som gudinnen har hatt er vanlig i alle laksebestander, men det som gjør denne fisken unik, er fangstene. Fang og slipp er et omdiskutert tema, og det kommer det alltid til å være. Vi mener ikke at all fisk skal settes ut, men at debatten om fang og slipp må være faktabasert. Undersøkelser viser at 97% av laksene overlever fang og slipp når det gjøres riktig. Svært få blir fanget på nytt, og enda færre, mellom 0 og 3%, blir fanget en 3. gang. Dette gjør gudinnen unik. Naustdal-gudinnen 7167 var på sin andre gytevandring i 2019, og vi vet at sånne flergangsgytere er ekstremt viktig for våre truede laksebestander i Norge. Disse fiskene er vanlige, men får sjelden den oppmerksomheten de fortjener. En doktorgradavhandling fra 2011 konkluderte med at disse fiskene er spesielt viktige og bør beskyttes i fiskeforvaltningen. Vi mener det er på tide å vurdere tiltak som kan sikre at det er fisker som Naustdal-gudinnen på gyteplassene i alle Norges vassdrag. Ja, alle storlaks i Norge har jo en sånn historie, egentlig. Ja. Deilig fått en sånn.
nummer? Det var 11... Nei, ikke 1178, det var også det. Nei, det var også det. 7167. 71,60.